På onsdag nå klokka 12 så vil dere få tilgang til testeksamen på Inspira. Og den har dere tilgang til helt fram til 14. april klokka 2. Jeg anbefaler virkelig å gjøre den. Ja, det står også på Inspira at de skal bruke kandidatnummer, men det tar bare å bruke navn. Hvis dere da har spør hvordan dere har gjort det, og så må jeg for å vite kandidatnummer, så blir du ikke anonymisert på selve eksamen. Så bruk navn på den testeksamen. Den er bygd opp likt som de andre eksamenene. Først så er det en oppgave i Access. Og de får oppgitt hvordan tabellene skal se ut, hva innholdet skal være, akkurat som på de andre eksamenene. Og så være obs på det at velg passende datatype, altså skal det være tall, eller skal det være tekst. Og så er det en brutal med spørringer. En parameterspørring og en sånn utfyllende spørring som de da selvfølgelig skal lage en rapport ut fra. Og så er det en modellutvidelse, og da er det meningen at dere skal tegne den der hovedmodellen her, pluss utvidelsen, sånn som dere har gjort på oppgave 1 i øving 5. Vi skal bare tegne, vi skal ikke legge den inn i Access. Har de tid, så selvfølgelig kan de gjøre det for å se at det fungerer, men de trenger bare å tegne den. Og så kommer det regneoppgave med solver. Så en annen type regneoppgave med litt mer bruk av forskjellige typer formler. Og hvis arket skal låse, så står det i oppgaveteksten. Da er det utenfor å lese alle oppgaveteksten, eller hele oppgaveteksten. Og så er det en oppgave med lån. Ja, det vi må være obs på her er at det er skjult en god del rader her, for det er snakk om 60 rader. Og så har de noen hint til selve oppgaven. Så skal de ha en sensitivitetsanalyse i tillegg, da. Og så kommer det en tekstbehandlingsoppgave. Og da er vi inne i det nettopp gikk gjennom med å flette ting fra Access til Word og en sånn en viss så ellers fletting. Så selvfølgelig bare forslag til utseende, alt på alle oppgående forslag til utseende. Datum trenger ikke å være nøyaktig lik her. Den blir jo mest sannsynlig den datum dere gjør oppgaven. Og samme her også, det er forslag til utseende, men gjør det så oversiktlig som mulig. Og for eksempel, hvis dere ikke kommer fram, hvis dere får en feil i en formel, og ikke får rette tallet i en celle, så kan dere skrive det rette tallet ved siden av, og så jobbe videre ut fra det. Så dette er da en måte for dere å øve dere på selve eksamen, i tillegg til de gamle eksamensoppgavene som ligger ut. Og det vil komme løsninger på denne vil komme etter fristen, så hvis jeg sier at jeg legger ut den klokka 2 den 14. april,
samtidig som innleveringsfristene. Men den her ble altså lagt ut klokka 12 nå på onsdag.